Exercise! Vi har jo laget et program som, ja, som egentlig en del av det som vi gjør selv hjemme. Så ikke veldig avansert, men det sånn at vi prøver å vise deg våre teknikker og hvordan vi gjør ting. Og så sier vi til deg at hvis dette virker interessant, så prøver dere å plukke opp noe av det her, så bruker dere det selv. Det gjør de. Christian, what's happening? Hey! Hey! We have to have this free, like this. And we take here, open here, and I take my mouth over there, and I, like this. På disse dagene vi her sånn, så går vi gjennom det som egentlig basert på de enkle tingene vi driver med. Sånn som litt enkel førstehjelp. Dette har de gjort før, men de får noen aha-opplevelser. Vi ser jo at dette trenger de å trene på. Så det vi prøver her jo å motivere de til å trene mer på egen hånd. Da lærer vi de litt enkel førstehjelp. Vi har lært de litt om det som vi synes veldig viktig for oss. Hvis det brenner, altså brann i eget fartøy, sikkerhet for egne personer ombord. Og vi har noen øvelser hvor de surer litt rundt omkring, og så kan de det egentlig. Men de gjør det ikke helt ordentlig, altså de har utstyr som ikke virker. For the Moroccan search and rescue services, this training means a lot because it's our first time we got training like this. For us, it's we are just in the beginning, and we wish that we can cover all the stations and provide with the same training we had with RS.